Han har nettopp fått den høyeste militære utmerkelsen i landet, og mange vil gratulere. Vi må takke deg, gå til alle de som har mod og styrke nok til å kjempe for våre verdier. Under en høytidlig markering av frigjøringsdagen ble 10 krigsveteraner hedret med medaljer på Akershus festning torsdag. Kong Harald delte ut 2 av den aller gjeveste medaljen, krigskorset, som kun er delt ut 6 ganger siden 2. verdenskrig. En av dem gikk til Kåre Brendland. Nei, det var et veldig emosjonelt øyeblikk. Man prøver å holde tårene tilbake og gjøre det man skal, men det var veldig mye emosjoner som kom tilbake der og da. Men jeg tenker først og fremst på alle som var der nede sammen, at det er en anerkjennelse både av meg og dem. Det var egentlig det som for gjennom hodet. Kan du si noe om den hendelsen du fikk utmerkelsen for? Ja, helt kort så handlet det om at vi evakuerte 300 pasienter ut av et sykehus som var under beskytning. Det er egentlig kort versjon av det. Krigskorset deles ut til personer som på særlig fremragende måte har utmerket seg ved personlig tapperhet eller ledelse. Den andre som fikk krigskorset var Alexander Hesseberg Vikebø. Han fikk også St. Olavsmedaljen med ekegren, og er dermed den høyest dekorerte norske soldaten siden 2. verdenskrig.